Probably something that could fly. I think an eagle. An eagle is pretty much at the top of the food chain. Not many animals kills eagle. Does it? No, I think like eagle. No enemies. That's awesome. To be able to fly and not have any enemies. How was it for your brother to live in the States when the fox became massive? You'd have to ask him. Probably just as annoying as if he was in Norway. But we didn't have much contact. He just moved, so it was a chance to get to meet one another. We hung out in New York, and I came to Portland, so it was a good thing for the brotherhood. On the scale of 1 to 10, how annoying is the camera yet? It's not that bad, really. Do you watch Game of Thrones? I haven't started, because all my friends... I was late, I was away when it started, and then everyone was talking about it, so... Now I don't have anyone to watch it with, and I rarely watch television. I just watch it for kind of reference and stuff. I do see movies, but series, they are so time-consuming. I have 3 kids, so... Is Bård a popular name in Norway? No. How about Vegard? No. They're kind of douchey names, both of them. Do you have a 6-pack? No, I have a 1-pack. Would you whistle a little song for us? Funny thing, when I whistle, I often whistle sideways like this. I'm not a very good whistler, but I can whistle pretty loud, I think. Like, decibel-wise, I think it's pretty okay. But I'm not... I don't have any... Really... would you... No. Can't you come by us looking for... Did you feel pressured when you're... Do you feel pressured when you're on the toilet and there's a camera outside? No, actually, I feel relaxed. Because the camera's outside. But of course, you have to finish within a certain time because you don't want to give the impression that you're actually doing more than peeing. Okay, so now it's 10:40, we're gonna wake up, or we're gonna give the camera to Magnus, if that's okay. How many chick flicks have you watched? What's a chick flick? I've heard the word. What's a chick flick? A girly movie. Girly movie, like... Yeah. Like a romantic comedy. Rom-com. I could watch a rom-com, but I haven't watched... I'm not a big rom-com fan. Is Bjarne coming to any of the shows? No, he's not, because... I don't think so. Because he has a tight schedule with his education stuff, and he's been following us around and helping us out with the gigs this summer, so he's been quite a lot in Norway. And now he needs to finish his stuff. How many minutes would it take you to fall asleep right now? At any given time, I can fall asleep within 2 minutes. I used to go back and forth between Bergen and Oslo when I worked. I fell asleep in the taxi on my way to the airport. I fell asleep at the gate. I fell asleep on the plane. I fell asleep on the airport train into Oslo and in the taxi on the way from the airport train to the office. And it's not exaggeration. I did it every time. So I sleep very easily. Okay. This is getting boring. So now we're going to wake up Mr. Magnus. And I can have some quality time by myself. Men Magnus har gjort en storslagen jobb. Jeg skulle ønske jeg kunne la ham få sove lenger, men det er ikke helt fruktbart. Vi må fordele litt utover mangelen på søvn. Skal vi se her. Ja.
Det är för nog här tjejer nöcklar, vet du. Operasjefens kontor. Så ryktene er altså at det går en gang ifra dette her rommet her og inn på teater. Direkte. Ikke fra selve rommet, men sikkert bare at sånn du kan gå tørskodd inn. Det er jo ganske sweet. Skal vi ringe? Buongiorno. Hey, buongiorno. Are you up for it? Yes, 30 seconds. 30 seconds. I'll meet you down here. Yes. Yeah. What are you going to do in 30 seconds? Just get my bag and watch and cell phone. Bag and watch and cell phone? Yeah. He has a bag and a watch and a cell phone. I don't have a watch. And I haven't had a watch in probably 5 years. Because I've anciently awaited the technology to take us 100 steps forward before I put something on my arm. And now the iWatch is out there, Apple Watch. Maybe? You seen this keynote presentation? You like this? I didn't see the keynote. But you've seen some specs? Yes, I think I'm gonna buy it. I think I'm gonna have it. If I say it on the camera, maybe it's a good commercial value. No, Mr. Steve Jobs and Tim Cook. But they didn't think of the left-handed people, did they? They got some critics. Oh, but you know what? Fuck the left-handed people. You can't always... maybe someone else is making something purely for the left-handed people. Really? And then they can feel exclusive and awesome. I hope so, because I'm a left-handed. Oh, look at him. No, but you have to watch on the left arm. Yeah. Because it's... the normal thing to do. It is. For you left-handed people. So then, why should Apple change anything? No, they would need to... that the buttons on the was hard to work. But you're not retarded just because you're left-handed. You can turn a knob. Yeah, it's but you have to put it in and the knob comes on the... Yeah, if you put it on the right hand, but he puts it on his left hand, yeah. Even though it's left-handed, because it's just how you roll. Yeah. I could live with... having the watch on this side and turning it like this if I had to. So I don't feel sorry for it. Is this the last time I'm here at my room? Like checking out wise? Yeah, like checking out wise. I'm not eligible to answer. No. Is it eligible? Ligiable. I'm not ligiable to answer that. But I think that you should probably bring what you need to the theater. Yep. So what's supposed to happen now? I think that we are just gonna get 1, maybe 2 hours of sleep. Oh, really? And then you are gonna keep this show running because you get way better feedback than we do. Oh, that's great to hear. Yes. I'm not surprised, though. No, neither am I. No. And then, we're rehearsals at 1. All right. To be quite honest, I'm not going to sleep. I have some stuff to do. Yeah, sure you do. Yes, but we'll hook up just before 1. Okay. And then I don't know what's going to happen, really. Okay. But if you talk to Mr. Hasse, yeah, the guy with the hair. No, without the hair. Without the hair. I know the guy. Yeah. Worked with him for a few months. Yeah, he's already. Awesome. Yeah, right? he's awesome guy. Great guy, yeah. Super nice. Super nice, always playing, like, really. Always pleasure. Putting in the pleasant. Hours, really. Yeah. Efficient, hardworking guy. Okay, cool. So you know, this team is now yours. Hi, guys. Yeah. And so, I can say farewell. Farewell. I shall leave you to it. Treat him nicely and he will treat you nicely in return. Oh, yeah. Good. Adios. I will just walk right behind you because I'm going down to see if there's some food. I think you can speak Norwegian as well, but whenever I speak Norwegian, they yell at me because I think VGs think it's really cool to speak American and English. Yeah, but it is cool. It is cool. Right, see ya. Yeah, see you, man.
feels like I just left you guys. Ja, men jag visste på något sätt att de skulle väcka mig på den här måten. Så jag sov inte så gott som jag borde gjort. Så var, men jag var lite så som vi också var. Så var jag lite grann våken när de kom in. Så jag skönte att här är det ett eller annat som håller sig. Men att de skulle ha med sig en grupp med fans, nej, vem hade väl trott? Vem hade väl trott det? Nu ska vi ned i... Jag ska pröva gå ned i frukostsalen. Och se om de fortsatt har frukost. Om de inte har det så tippar jag att de har någon mat på... På... inne backstage. Till de som egentligen jobbar med riggen. Då tar du lite av den bara? Mm? Ja, ja. Selv om det til de som åpner. Jeg jo en slags rigg. Unnskyld? Hvor lenge det frokost her? Det var ferdig klokken 10. Det jo kjent lenge siden. En sandwich og... Det sant? Ja, en sandwich. Det? Wow, ja. Ja. Varsågod. Takk. Takk. Vi kan jo gå inn på... teater, kanskje det litt mer spennende. Jeg vet ikke, jeg aner ikke hvor det har vært. Vi har ikke fått sett på siden sånn halv sju til, ja. Bare for alle. Det er sånn at vi kan gå inn hovedet en gang. Jeg følte meg sovet i cirka 10 sekunder, og at jeg sto med dere oppe i hotellgangen. Så gikk jeg og la meg ned I 10 sekunder, og så var det der igjen. Så jeg har ikke rukket å lage masse sånn nytt materiale som jeg kan si til dere. Masse folk som sitter hjemme og, eller på jobb og, sånn, og ser på at du og da forventer vi liksom at du har et eller annet når du kommer liksom bare inn I bildet på en måte, busen din nå sitter du jo bare, ja, ok det jo det helt ok men det liksom ikke noe det ikke noe sånn, sånn som den der det her der partygutten for eksempel du har gjort et eller annet sånn Kan du si, det her party? Jeg synes ikke barn så morsomme uansett. Jeg synes ikke overvurdert. Men dette her jo helt... Skilt, vet du. Ja, kan dere være med inn her, forresten? Det... Ja. Går vi bare inn. Håper det. Håper du får være med. Du får spørre det da, Magnus. Jeg tror vi får tid. Ja. Det en live på VGTV. Og så skal jeg bare kjøpe noe å drikke. Ja, det går bra. Så bra. Får jeg få en kaffe og en
bonacqua, en blå. En blå bonacqua och en kaffe. Ja, den tar du bara själva bordellen. Jag har fått lite grann mjölk i den kaffen. Ja. Oj. Det är fint. Vi ska alltså filma det. Det är mycket fint. Då jag filmade inne på Sennelöven då vi var i stan. Så filmade jag tillfälligtvis koden till Bård. Jag hoppas att det blir upp. Ja. Tack för det. Ha det bra. Bäst med att sitta ute här nu är ju att det är som plakat av oss på utsidan av bygget. Det jag liker att spisa lunch under bilder av mig själv. Så hvis jag för exempel kan sitta på den bänken som är där och så kan dere filma så att ansiktet mitt som är rätt över att komma med I bilden. Så det hade varit helt fantastiskt. Perfekt. Da må vi litt bakover, da, så vi... Ja, gidder du det? Gidder du det? Så at, hvis du får med liksom der... Får med den? Ja, får med den plakaten som der oppe. Ja, den. Og deg som sitter her? Ja, gjerne. Ja. Det var helt kjempebra. Deilig med litt frokost. Det var Magnus. Ja, jeg skal ikke, være. Du fornøyd? Ja, jeg kan ikke se hva dere filmer, men jeg regner med at jeg med et sted nå. Tror du ikke denne idioten glemte å spørre etter serviett? Dette både italiensk salat, skinke og ost. Det jo mye, veldig sånn majonesete. Så det vel noe slags... Det jo veldig mye kliss. Litt sånn uangripelig, fordi den akkurat... Jeg synes det var høyden på denne sandwichen. Ja. Jeg får egentlig ikke bitt over, så jeg må... på en måte begynne med... ta bare den nede for delen. Jeg skal ikke klage ut på noe jeg får gratis, men det ble veldig... Men høyden gjør at det blir litt vanskelig. Det trekker ganske mye ned. Smaken var helt grei.
kommer ikke til å spise opp hele treet. Det en nydelig, nydelig dag å premiere på, da. Det pleier ikke å være så fint vær når vi har premiere. Det pleier ikke å være så varmt. Det ganske varmt. Det vanskelig å finne den balansen mellom å spise og snakke, eller man skal underholde med noe, man må si etter det. Men samtidig må man spise, eller jeg, sier man, det jo egentlig jeg, men jeg vil jo ikke snakke med maten min heller. For mye. Så dere får bare ta ut den, ha med unnskyld hvis det blir noen små pauser. Jeg prøver å ta noen rare biter av. Da fikk jeg melding, ja. Jeg vet ikke med dere. Men så skrev fantastisk bjørnsyn. Jeg må ta bildet av meg og sendt. Hvis dere har noen spørsmål, så er det jo fortsatt å bare sende inn det til Twitter, for eksempel. På engelsk, hva? Ja. If you guys have any questions or comments, feel free to comment or question us in the Twitter hashtag or on the comment field. One thing I noticed last night is the more tired you are, the more you lose your ability to speak English. You forget words, and I'm what is that? Jag vill väcka på finska på något sätt. Du får välja vad du vill. Hva synes du om Folketeatret så langt? Det vakreste Folketeatret jeg har vært på. Det jo en fantastisk bygning. Det blir veldig, veldig spesielt for Erna å være her midt i Arbeiderpartiets bygge. Denne veldig historiske Arbeiderparti-posten foran oss. Det jo... Det Erna Solberg som skal være gjest, statsminister I Norge. Jeg stemte ikke på henne, men statsminister ble henne jo ikke det. Når det gjelder Folketeatret, så en av de mest utrolige fun factene dere kanskje kommer til å høre I dag, at jeg jobbet faktisk på Folketeatret I cirka 2 måneder, høsten 2010, med å selge blånisseluer og Julie Blåfjell-merch under forestillingen Julie Blåfjell. Så var jeg en av de som stod og solgte... merchandise.
For all English speaking viewers, this is called Jung's Torge, Jung's Square. It's named after our first Prime Minister, Einar Jung. And this is like where the people who live in Oslo get all their all the things they need during their life, groceries and other kinds of shopping. We have a huge grocery store there, where they get all kinds of fruits. And Norwegians are actually the people in the world who eat most fruits per inhabitant. So very much of Norwegians' diet consists of fresh fruits. Drive in boats from more southern parts of the world, but we also grow our own, like bananas and raspberries, melon. All kinds of fruits. So that I'm eating this bread now, I think it's focaccia, Italian bread. It's very unusual. Yeah, almost never seen focaccia before up here. Very hungry to eat now. Come here, it's not long. Come here to eat here. Take a little pause now. Hvordan liker dere frokosten deres? Send inn I kommentarfeltet. Og dere kan sammenligne hva for frokosten dere som dere liker. Og så skal vi komme oss inn I teateret, og så skal vi prøve å få oss en liten rundtur. Rundtur med noen som jobber, som faktisk jobber I det ekte folkteateret. Så skal vi prøve å finne Kalle Hellevang Larsen, kjent fra Raske Menn, kjent fra Ylvis. Kanskje han har et eller annet gøy, jeg tipper han et eller annet gøy på lur, for han har vært det, så kanskje fikk jo kanskje de som så på en natt med seg, at han snek seg hjem og sov hjemme. Nå tipper jeg han snart kommer til å være tilbake frisk og utvikt, som det Kalle alltid når det stemning. Jeg skal lurer på skal vi se på hovedet bussen også, så skal vi gjøre det også etterpå. Ta litt mer vann, jeg. Hvis det folk der og sånn, ja, det må det være siden jeg hopper. Bussen blir spennende for meg også, for den kan jeg ingenting om. Men det jo der, fra det, der de styrer all teknikken. Så når vi går fra for eksempel studio til et videoinnslag, så det OB-bussen som har ansvar for å vri den spaken rundt. Det en gammel, gammel spak. De vrir rundt over til videoinnslagen, og så må de vri den tilbake. For å komme tilbake til studio. Det veldig tungt, veldig gammeldags løsning. Men, som de liker, ja. Jeg kan ikke lyve om OB-bussen nå, jeg skal inn der etterpå. Det kjempedumt. Næ. Jeg har ikke den største munnen I Norge. Ikke blant de 10 største heller. Så jeg må liksom prøve å gjøre den litt flatere for å se kul ut samtidig som jeg tar en bit. For det var ikke så lett I sted. For det var ikke så lett. Nå vet jeg at jeg har italiensk salat på kinnet.
spiser det dumt, jeg gidder ikke å spise mer. Hei, Kalle. Dette oss I kveld med Ylvis-gjengen. Vi lurte på om du kunne ringe når du på Folketeatret. Hvis du her allerede, da det kjempefint. Jeg tipper han for sen. Det ganske ofte. Han kanskje den verste I norsk TV- og underholdningsbransje på å komme tidsnok. Jeg kanskje den fjerde verste. Hvem to og tre? Ikke typisk. To og tre. Jeg kan ikke si det. Det Thomas Harald. Vi skal prøve å komme oss inn I hotellet, og så skal vi spørre om vi kan finne hotelldirektøren. Det en setning jeg alltid har drømt om å si. Jeg ser at det bildet av oss der. Det så gøy. Ja. Jeg har nøkkel, jeg. Har du det? Ja. Jobber der, sånn at jeg vet om du har sett
Ja, jag kan säkert släppa dig in. Veldig moderne. Mest observant av dere, hvilken kjøsene dere er inne. Her toalettet hvor vi lette etter Kalle sin kortholder. Og per nå kom vi til der vi hadde danseprøver I går. Det bare å klikke seg rundt på den kvitslingen og se de aller, aller morsomste tingene når dere vil. Elsker vaffelkjeks. Vi får ikke nok av det, så vi må ha det overalt på settet. Se her da. Her studio. Jeg vet ikke hvor mye bein vi blir hvis vi går opp her. Vi går opp likevel. Ja, under her da. Trommene. Jeg synes det var litt mye bassrom, jeg. Ha det da, det. Ja. Hej. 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 This is where the magic happens, we see it på MTV. Grips, som mitt favorittprogram. Dette den nye trappa. Ser litt sånn danskebåtenaktig ut, men det synes jeg egentlig bare fint. Gjestene skal komme ned. Nå ser jeg hvor lite glamorøst. Jeg kan bare vise dere en klasse. Hvis dere bare blir der, så viser dere en sånn klassisk gjeste. Og kveldens gjest Magnus Beho! Får ikke noen applaus? God morgen, Nico. Okay. Ja, alt veldig bra. Har du sovet? Nei, ikke så mye. Ja. Hva gjør dere? Hva driver dere med nå? Vi driver og tar ut litt bilder til åpningssangen. Ja. All
den galskapen kanskje hemmelig, jeg vet ikke. Neida. Dette Nico, han du billig, var det bildeprodusent eller bilderegi du ville bli kalt? Bilderegi foretrekker, og det høres så mye kulere ut, ikke? Det gjør det. Det gjør det. Det vil si at du bestemmer hvilke bilder som skal brukes, når du skal bytte kameravinkel, ja. Hvor det skal filmes fra. Det stemmer. Kanskje den viktigste jobben. Vi har 10 kameraposisjoner rundt I salen her. Yes. Og så sitter jeg ute I bussen og velger hvilket kamera som skal være på til hvilken tid. Drømmer så da må jeg ha en kjempebra. Drømte du om det da du var liten? Du Ikke så mye egentlig. Jeg skal bare bli fotballspiller og lastebilsjåfør. Eller sånne ting, brandmann. Jeg vil heller alltid bilderegi enn lastebilsjåfør. Jeg visste ikke hva det var. Men fotballspiller ville det vært. Nei, man tenker at de bildene bytter fra seg selv. Ja, ja. Det burde de ha gjort. Det burde de ha gjort. Hvor vanskelig kan det være? En dag så vil maskiner ta over jobben din, kanskje. Jeg tror de nesten har gjort det allerede, faktisk. Det bra du her, Nico. Ja, jeg ble vekket av finske fans klokka 10. Så og da måtte jeg opp. Så ja, perfekt. Perfekt liv man lever. Vi kan ta litt... ta oss en kopp kaffe og svare på litt... Svare på litt chat-spørsmål. Ja. Gjør det. Det dere hører bak der bandene som plassert oppe på de to balkongene som oppe. Vil du heller ha armer til bein enn bein til armer? Jeg ville hatt armer til bein, for de hadde blitt syke. Hva bruker dagen din? Det en som spør om. Denne dagen bringer at vi skal være litt rundt her nå, frem til klokka 1. Og da kommer Bård og jeg hit, da skal vi begynne å øve på selve programmet. Som dere får være med på noe av, og så det noe dere ikke kan være med på, fordi det ikke alltid gjør det å avsløre til alle stjerne. Og så holder vi på med prøve. Denne sangen kjenner jo Velkommen til ny sesong, sier det, kommer de til å si sikkert. Fikk jeg sagt ferdig hva dagen kom til å bringe? Det gjorde jeg jo ikke. Vi kommer til å ha prøver her ganske lenge, og så kommer vi til å være litt ut og inn av de prøvene, fordi vi skal holde noe hemmelig for dere som ser på. Så det blir litt moro igjen når selve programmet begynner også. Så skal vi ha...
I senere I kveld så skal vi ha en panelsending hvor eksperter snakker om hvordan har de det nå rett før premiere, hvordan det å ha en så stor livesending hvordan takler de det hvordan burde man takle det det blir veldig, veldig spennende og så skal vi vise dere det fantastiske bygget på teater på alle sider og så holder vi jo på helt klokka halv ti og det det samme som før, ikke sant? Det masse moro I vente. Det jo vært... Hvor lenge det igjen da? Det jo 10-11 timer igjen. Tre har nært Vegard. Fem har nært Bård. Hvordan det å ha kamera I ansiktet? 24, det jo ganske I ansiktet. I 24 timer. Det, jeg begynner å bli... Blandingen begynner å like det bedre og bedre og bli mer og mer lei. Men jeg I hvert fall blitt vant til det. Hils til VG1 medier- og kommunikasjonselevene I Bodø. Dette må jo være så lærerikt for dere. Å se hvordan vi bruker medier på en helt ny måte. At jeg kan sitte her med en mobiltelefon på live TV og lese opp meldinger som har kommet helt fra Bodø. Det hadde vi ikke trodd for 3000 år siden. Har du spist burger I Bergen? Nei, det har jeg ikke gjort. Okay, so Magnus, I envy whatever the heck it is you're eating. All I had since this thing started is water. I can't. You have to go eat. You have to go eat or you'll die. Will you ever grow your hair out long? I had back in junior high, senior high, videregående skole, senior high. I had much longer hair, but no, never again. Never again. Det kjempesportslig gjort at dere stiller opp å være live I 24 timer. Skal bare mangle det. Har jeg fortsatt mat på haka? Nei, kommentaren Nei, det en 20 minutter gammel kommentar. Hvem vil jeg helst valgt som statsminister om jeg ikke kunne velge meg selv? Det blir veldig vanskelig når jeg ikke kan velge meg selv, så har jeg egentlig ikke noe godt svar på det. Magnus, on a scale from 1 to oh my god, how excited are you for tonight's show? Oh my god! Jeg skulle jo også fortelle om det sånn 6:30 I dag morges, rett før jeg skulle legge meg. Og da klarte jeg ikke å være entusiastisk om premieren, som bare var noen timer innan. Men nå kan jeg si, oh my god! Jeg gleder meg, ass. Det blir veldig gøy. Jeg skal ha på meg... jeg skal ha en slags ny spalte I år, som en konkurranse. Hvor jeg skal ha på meg bare, det bare klær av gull alt laget av gull det blir fint å gå med bare en farge på seg på alle klærne det synes jeg helt topp og også få velge en av mine store favorittfarger enda bedre would you like to have your own song on I kveld med Elvis? Who wouldn't like I get some I haven't liked this intro song but they have never written any other song for me and I've never gotten to sing in a music video or something like that Kan du fortelle litt om hva du tenker om telefonselgere? Jeg har jobbet som telefonselger også, og solgt Bergensavisen, BA, og Rogalandsavis. Etter jeg gjorde det I et par måneder,
i 2007. Så jeg har fått mye mer sympati for telefonselgerne. Jeg kan forstå at...
forslag. Jeg tror vi som ikke på ute på scenen hele tiden skal være ganske mye her bak gjennom den sofaen som ser ut som en klippbade sofa som har blitt redesignet for meg. Den jo helt... Vanligvis de klippbade sofaene veldig, veldig korte. Jeg skal passe meg for ikke legge meg for mye ned. Men her kan man ligge og koble ut og spenne av rett før... Da ble jeg trøtt på ordentlig. Hvor lenge har du sovet i dag egentlig? Jeg tror jeg sovnet rundt 7. Og så ble jeg vekket klokken 10. Så kan man jo regne seg frem til selv at det 3 timer. Jeg ikke så trøtt nå, men jeg kommer til å bli mye mer trøtt. Mye mer trøtt senere. Jeg har fått melding om at Kalle Helvang Larsen, kjent fra Raske Menn, i kveld minnvis, på vei til Folketeatret. Har du lov til å ta de vaffeltjeksene, Lydman? Ja, ok. Jeg tror det egentlig bare til de som jobber på teatret, eller her med... Eller, det var den siste også. Og alt jeg har nå den nøtteblandingen, hvis det noe som allergisk mot. Nei, noen som vet meg far for regnet, da. Far for regnet? Ja, jeg på Jungtorget, og Tore skider av dagen hele dag. Det var deilig å høre. Ja, det Når Kalle Elmar Norsen kommer, så skal vi prøve å finne noe vi aldri har klart å finne tidligere i dette programmet. Og det den gangen som går mellom Folketeater, selve Folketeateret og hotellet. Fordi det det tydeligvis etter hans det så det en hemmelig gang som går sånn at man kan gå og slipper. For eksempel hyllende fans, minne de kommer inn på rommet ditt da, så slipper man, så kan man slippe sånne ting, så kan man bare gå rett fra. Det gjelder jo ikke oss, vi jo, elsker jo våre fans, men for andre skuespillere for eksempel, de som med Billy Elliot, kan gå rett fra scenen og inn på sitt eget hotellrom. Det ganske drøyt. La oss se om det kommet noen... Jeg tror du, Magnus, kommer til å bli større enn Ylvis. Har du tanker om det selv? Ja, det har jeg jo... Det har jeg jo planlagt. Så jeg regner med at det... Ta og skru på igjen i 2017-18. Så tenker jeg du får se et litt annet... hierarki i dette programmet. Hei, Bjørn! Dere var veldig flinke. Bjørn kapellmester. Jeg hører det så godt nå. Ja, sånn. Satte du den inn igjen i øret? Nei, du gjorde ikke det. Jeg sa bare at du var kapellmester i bandet. Hvilken sang gleder du deg alle? Jeg gleder meg veldig. Det er sprit ut. Så bra. Snakkes. Snakkes. Hvem den apekatten? Herlig type. Det kan være meg. Det kan være... Dette sendt for... Ja, det ikke så lenge siden. Det må jo ha vært meg som var i bildet. Det heter Magnus, 27 år. Fra Oslo. Jobber i kveld med Ylvis. Programmet. Watching a man eat has never been more entertaining. Love you, Magnus. Spørsmålstein. I don't know. Will you come to Asia? Probably. I'll ask them if they can make it. That would be great. I think it would be great for Bard and Vigard. Hvor de nå? De ligger og sover, for de mente at de fortjente å sove litt. Jeg synes det er godt de kunne... Se her, ja.
Her har de lagt ut, vil de hevne seg på Magnus? Bøde har ikke vært helt tydelig på om de kommer til å hevne seg på Magnus eller ikke. Men de var inne på det. Det gjorde de jo til en viss grad. Men ingen av vekkingene har vel egentlig fremkalt den reaksjonen vi har villet. Som var panikk og desperasjon. Det for sent å skaffe seg billett? Ja, det tror jeg det. Det for sent å skaffe seg billett, altså? Det fullt. Nei, I dag det kanskje vanskelig, men det jo billetter til hele. På billettservice.no så kan man jo kjøpe billetter. Det kan man jo. Ja. Det koster 200 kroner. Ikke mer enn 200 kroner? Billig. Det billig. For så mye, for så stappet underholdningspølse. Det hadde jeg gjort hvis jeg ikke hadde fått gratis billetter som jeg får siden jeg med. When is Kalle's birthday? Actually, he doesn't have a birthday. He wasn't born. He just came. Hvor mange publikum har det plass til? 1400. Ble jeg løyt og sagt det var mer. Tror du ville vært en god landmåler, Magnus? Jeg jo... Det som med meg at når jeg prøver meg på noe, så jeg god til det. Veldig mange ting jeg har prøvd. Jeg vet ikke om dere som fulgte meg I natt, om dere så det med løvblåseren. At det var liksom bare smakk rett ut av pakken, og så var den I gang. Og det trenger vi ikke å spole tilbake for å sjekke omstemmer. For det var det jo. Vi kan heller bruke energien på å følge med på det som her og nå. Og så det en som gitt ut for å være moren min. Men for en som har Nick, eller kaller det jo Nick. Det heter Nick. Nikke. Mor, nicknamet. Mor til Magnus. Der gjør det en veldig grov feil, fordi min mor kaller meg Magnus Trygve, som mine to fornavn. Men denne som gir seg ut for å være min mor, skriver husket opp disse tennene, lille gullet. Det gjorde jeg, men det var mens kamerateamet ikke var der. Når tenker du å ha gjennomgang I kamerabussen? Det får vi se litt, vi har jo veldig god tid. Men kanskje ikke helt med en gang. Jeg håper det en av dere som sitter I kamerabussen som gleder dere så mye til at vi kommer på besøk. At dere må vite det. Kan du gi Vegard en klem neste gang du treffer han og stryke han over krøllene? Ja. Har du store nerver for kvelden? Jeg har ganske små nerver for kvelden. Så lenge jeg ganske våken. Jeg tror det kommer til å gå ganske greit. Det ikke det største ansvaret som hviler på meg. Det største ansvaret hviler på Bård og Vegard Ulvesokker, som hovedprogramledere. Har du vært på Jæren? Sef, har jeg vært på Jæren? Jeg bor rett ved siden av Folketeateret, kan jeg komme og si hei? Kan du vel, Arne? Men jeg vet ikke hvordan man kommer seg inn I et selv engang, så jeg vet ikke om jeg klarer å hjelpe noen andre inn heller. Ja. Hvor mange publikum har plass til? 14.000. Det ganske mange. Skal vi se hva... Kalle skrev for et kvarter siden. Jeg bare svarer han at han kan komme bak scenen og møte oss.
Kala here, at the theater. Is Kala here? Kala is on his way to the theater, he says. But who knows, he's always late to everything. So we might have him here in 5 minutes or in 5 hours. That's maybe that's the most dangerous part of having a live show is that Kala can suddenly show up 2 hours later when the show is over. Han skriver han driver og åpner kortene mine akkurat nå. Men det burde ikke ta så lang tid. Ja, det jo den sagaen fulgte vi jo I natt da han, kallet mistet kortholderen sin, og det var da tror jeg vi var rett under USA har bestemt seg for å angripe IS Kalle hele året har så mistet kortholderen var de to største overskiftene på VG nei, på VG nett akkurat da hvis det kunne vært en frykt, hvilken frykt ville det vært? Jeg ville ikke vært en frykt det idiotisk det så lite man kan gjøre Please tell Bård and Vegard to do a concert in the Czech Republic. I can tell them to do that. I'm the one arranging all their concerts, so that would be amazing. Som eneste østlending I gjengen, det ikke moro å se at brannen så utrolig rabba? Det gøy. Omtrent, hvor mye koffein kommer dere til innta I løpet av dagen? Jeg vet ikke hvor mye koffein det I kopp kaffe. Jeg kommer sikkert til å drikke rundt 30. Bård og Vegard drikker jo ikke kaffe overhovedet. Skal vi gå en ting som som jeg må gjøre I løpet av dagen, som det kanskje hadde passet til å gjøre nå, at jeg må prøve et sånt kostyme, som jeg skal ha på meg når jeg roper inn her Solberg. Jeg kommer bort til Siri. Som en slags sånn ridderrustning-aktig, som jeg har fått låne av en ridderentusiast som et yrke jeg ikke kjente til at jeg ikke delte som Se på den. Så. Ikke den vakker? Det premien, konkurransen jeg skal ha. Den laget. Det en 3D-printet versjon av meg selv. Som forgylt I gull. Den laget av noen studenter på arkitekthøyskolen I Oslo. Og det I tillegg til å være en utrolig fin premie, så skal det også være julegave til alle. Absolutt alle jeg kjenner. Skal vise dere hva som inni her. This is for for all you people I've sent messages from Finland. Hello. This is kind of for you, but not. It's not really for you. It's just to show that we're broadcasting in Finland as well.
kalles i kontrakten til Norge. Hva skal vi lese fra? Og den det det punktet her som midt I år, som TV Norge har I møtekommet Kalle Hellemannsparsens gjentatte krav om å I hver episode ha ett minutt scenetid alene, uten innblanding fra Bård, og I hvert fall ikke fra Vegard Lysokker. Det til den nye spalten til Kalle. Så mye moro om å jobbe med TV. Jeg ser ikke det lyktes ut med hodet. Jeg har glemt hva vi skal gjøre. Vi skal finne hun som ansvarlig for kostymene. Men hun vel ikke innover her, eller? To ting vi kan finne henne, og så kan hun få et av meg. Men vet du hvor den den? Jeg litt usikker. Jeg tror hun løper litt rundt med noen kostymegreier. Ja. Magnus her nede, han skal sikkert prøve. Skal du prøve det riddergreiene? Ja, det skal vi prøve. Ja. Hvis du skulle se henne, så kan du si at han her nede på konsertkontoret, at han skal prøve ridderkostymet. Den greier han ikke på kostymegreier. Ja. Det slutt på det samme løpet, altså. Bare løpe videre, det. Her det jo... Hei! Ja, det må du passe godt på. Har dere sett Celine? Ja, det der. Har du ridderkostyme? Ja. Kan du prøve det nå? Vil du prøve det nå? Ja. Ja. Jeg har akkurat fått forklart hvordan det funker. Så bra. Skal vi gå? Der oppe? Ja. Vet du hvor rommet er seg? Oppe? Ja. Nei. Hva det? Ja. Skal jeg prøve det her oppe, kanskje? Det best? Ja, du kan gjøre det. Den her... Da hører du ikke til. Eller den her skal du få på deg, skjønner du? Ja. Og så sa han at det ikke noe viktig om den går igjen. For Nei. Det eneste som synes av den armene.
Men det bara att det ser lite du tror inte att ta det på bena för att det är ingenting som ska träs över ben. Nej. Det ska alltså skola. Det blir en klass. Har du med dig någon andra sko? Inte med någon ridderskå. Du tog inte med ridderskorna? Vi har gullskorna för gullskorna. Det har vi. Men är det så riddrette då? Nej, men kanske mer än disse. Eller ska jag vara sockless när det bara vänt? Jag tänker att i värsta fall så är det bara att sätta gaffa på gull Nike märkena och så ser det bara ut som svarta skor. Ja. Jag tänker att det är resten av kostymen som vi var synliga skorna dina vill kanske inte folk tänker så väldigt nöjda över. Det handlar om att vara en karaktär. Vara en karaktär. Vi kan se vad vi klarar att finna. Ja. Jag tar jackan först. Ja, den måste du ha på när vi ska klappa resten. Ja, för det andra ska över. Mm. Inte sant. Sånn. Det går ikke gjennom fem øre. Så du han ridder entusiasten? Ja. Hvor mye lavere enn meg han? Det kanskje ikke så mye å si. Nei, lavere enn det. Det ikke så farlig. Sånn. Og så sa han at vi måtte starte med disse her. Han hadde et veldig smart tips på å bruke et belte. Det ligger Hvis du spänner dette beltet rundt magen og så gjerne liksom gjør det rundt ja nei, nå krøller det seg sånn, kan du spenne det fast sånn der du skal Kan du forklare hva du holder på med nå til det English speaking? Yeah, sure, of course. I can explain to you guys. This is the costume that I'm going to wear. Men det ikke noe mer enn det I dag bare. Da kan vi lage flere etterpå. Ja. When the Prime Minister is arriving in the studio, this is the costume I'm going to wear. When I'm introducing her. I have no idea what this is going to look like. Men det är bara för att det är lättare för oss att ta det på efterpå. Men han har till och med sendt mig sån här. Så vi kan lage flera hull I bältet så att det ska sitta bättre. Tenker jeg. Har du noe du vil si til lytterne, Celine? Fortell deg litt om deg selv. Eller om jobben din. Eller. Hva gjør du egentlig? Hvem er du I dette, opp til alt dette? Altså, I dag så jeg kostymeansvarlig. Som betyr å stå her og kle på deg ridder kostyme. Er det alt? Ja. Fordi han har ikke så mye kostyme, kanskje? Det litt. Uten at den skal avsløre for ja, det sant. For mye, så det jo en del ting som skal ordnes I dag. Det sant. I tillegg så jobber du som produksjonsassistent. Det gjør jeg. På Kveld med Ylvis produksjon. Det stemmer. Hvordan får man egentlig jobb I Kveld med Ylvis? Man, eller jeg hadde flaks, som kjente en, som kjente Emilie, som ringte. Sånn det I mediebransjen. Det alt handler om godt rykte. Har man det? Og nettverk. Nettverk. Det synes jeg Det bra. Egentlig. Eller det? Ja, men jeg tror ikke jeg noe god på nettverksbygging. Tror du ikke det? Jeg synes det litt Du har jo utadvent og... Ja, men det alt som mulig sånn. Folk, hvis jeg snur det. Det det viktigste? Være hyggelig og... Så kommer jeg inn med... Jo da, det viktig det. Men en ting Så har jeg ting I lommen da, sier du. Nei, det går fint som du kan få. Sånn. Den gønne.
Hvordan føles det å ha på deg ridderkostymen? Jeg glad jeg lever I vår tid. Ja. Du det? Ja. Det jo... Jeg tenker det en prestasjon, det å stå opp hver dag og dra Ja, det mye styr, ass. Det mye styr. Men jeg vet ikke om de var liksom kjempet hver eneste dag. De må jo ha hatt noe litt mer sånn chill hverdagsklær. At det ikke var liksom bare alt I rustning. Nei, jeg på en måte din... Er det sveper det heter, eller? Nei, de hadde jo sånne... Sånne unge sporty gutter som følte etter dem overalt og bare sverd og... Ja, jeg husker ikke hva det heter. Het. Produksjonsassistent vel egentlig ikke bare den moderne, liksom... Datidens svar. Datidens produksjonsassistent. Påkleder. Nå se, nå, hvem kunne se forskjell på meg og Rinne nå? Sannsynligvis ingen. Ikke jeg, i hvert fall. Skal vi skru på VGTV nå? Vi tenker, her sender vi et gammelt innslag fra 1500-tallet. Nei, nå var det ridderne... Nå det riddertiden nå. Skal vi se. Nå må du hjelpe meg, for du Jeg høyere enn deg. Nå skal jeg klemme ting her nå. Skal vi se. Sånn. Og så skal den bak. Over. Får du hodet igjen nå? Ja, det så vidt. Sånn. Ok. Og så den kanskje litt grann snau rundt siden. Ja, men veldig romslig rundt her. Jeg tror kanskje vi må heise den litt opp. Ja. Så kan vi kanskje ha den der, tror jeg. I forhold til... Der får man jo pelten litt siden nå. Jeg vet ikke om det en så flaterende fossform på den her. Men det... Nei. Det sånn... Det som ofte skjer når jeg låner kostymer til tilfeldige mennesker, at jeg høyere enn dem. Men, ser du deg, Magnus, det et problem med alle kostymer vi finner til det? Ja, det var det jeg synes du. Du må sitte litt vondt. Ja, det var litt vondt. Ok, vi må ta oss og lage hull lenger ut. Oi, får du lov til dette der, Rydderentusiasten? Han sendte jo med. Ja. Så jeg tror det betyr liksom... Jeg tror det var greit. Hvordan det for han? Faen, noen penger eller noen PR eller noe... Han skal sitte I salen og se på I dag. Det kult. Og le, håper jeg. Håper det. Kanskje, høyst sannsynlig, hvor utrolig elendig vi to var sammen på å sette på rustning. Ja, han har sikkert, han har sikkert vært ut av døra allerede, hvis han skulle tatt så det her om morgenen. Men så har jo han en fordel for at den justert. Nå må du si fra hvis dette vondt, da. Nei. Det sånn forskjellige deler som stikker I forskjellige kroppsdeler. Nå det sånn kragebein oppe I denne regionen som var litt... Men... Det veldig vondt? Nei, bare for å klemme akkurat der. Sånn var det bedre. Der? Ok. Mm. Skal jeg stå rolig? Skal jeg stå til å ha på alvor I dette her? Hva tror du? Neste spørsmål jo om du delte et kvart og flere greier I dette. Ja, for det ikke noe mer nede på beina. Så kan jeg stikke meg I leggen med lanse hvis de vil det. Ja, ikke sant? Men jeg tenker jo at... Jeg kan jo bevege meg I det. Der. Ikke ofte jeg føler meg dum, men akkurat nå... Vi vet ikke, ingen tror jeg helt vet om den sitter riktig, men den gjør kanskje det. Jeg ser jo ikke meg selv så godt. Tenk at min mor skal få se sønnen sin stå på VGTV på den måten her. Så du kan se på skjermen, Magnus? Der, ja. Kan du gå litt lenger bak? Ja, ikke sant? Ja. Nei, men hva gjør man ikke for 10 sekunder på TV? Max 5 sekunder på TV. Ja, og så det, jeg tror, det ikke mye til å ta på de... Nei, det kommer jo til å passe. Nei, men det jo med de leggeskinnene, for ja. At den jo så langt ned, at de kommer jo til å krasje hverandre. Ja. Men du kan ta på handskene. Mhm, det kan jeg gjøre. Føler du deg som en ekte ytter? Mindre nå enn til vanlig, egentlig.
Jeg føler jeg var bare som en dust I et ryddig kostyme. Spenn. Nå blir jeg litt kulere. Ganske angriplig, da. Sånn. Og så litt sveiter, altså. Så selvfølgelig gjør det hele mye barske. Det et ekte svar? Det ser ganske ekte ut. Jeg vet ikke om det så... Kan ikke prøve å hugge noe? Hva? Jeg vet ikke. Jeg tror det litt sånn lov å... For eksempel de pappgreiene her. Her det jo noe inni da. Den min, så det ikke... Det dyr har du med deg som stoppeske på jobb? Nei, jeg skal bygge et sånn kostymeskiv. Men sånn litt her ute da. Men hvordan du på presisjonen da? God. Den også Det gjorde litt. Men jeg hadde ikke prøvd å komme meg rett igjennom. Jeg kan hugge litt på baksiden av den billige innomplakaten. Nei, jeg tror ikke jeg skal gå I kampen et svar der. Nå kan vi ta den av den, og begynner den å bli veldig ubehagelig å ha på seg. Ja, det to siste ting du skal ha på. Det det svar der, og så det en sånn kappedings. Over, ja, ok. Men vi kan ta den nå hvis du har vondt. Men noe hjelmting da? Det har vi ikke. Nei. Det dette her, det. Kan jeg bare få se hvordan jeg kan ta et bilde, så jeg kan se hvordan det ser ut. Mm. Det fantastisk bakgrunnsbilde da, flere kommer. Tusen takk. Klar? Ja. Jeg må sverde. Ja, unnskyld. Jeg må sverde! Sånn. Pleier man å smile når man... Nei. Sånn. Supert. Det sånn der, ja. Det var faktisk litt bedre enn jeg hadde trodd. Du ser ut som to meter med ridder... Ja. Ridderdommelighet, sånn at du ser. Hvis det... Det to. Ja, det godt, det. Gleder du deg til, Karla? Ja, jeg gjør det. Jeg gleder meg til etter denne delen, og til den andre delen min, gleder jeg meg med til. Dette mye jobb for lite payoff. Jeg skal være på scenen I cirka... Jeg skal vel si fem-seks ord, og så skal jeg gå av scenen. Ja, for du, klarer du å løfte den delen som bak, men nå har jeg jo... Nei, jeg finner ikke... Jeg tror faktisk det best om vi tar den på sånn... Holder du for stykket? Det best om vi tar det på separat, det altså. Sånn. Nå tror jeg kommer bort til walk-in. Ja, vi må løsne de på siden. Sammen å gjøre det. Nei, det jo ikke. På hvor lang tid? Hva skal jeg si? Det kan jo se den så... Ser du en liten kunk på det? Ja. Den, jeg tenker på den skjorta di også. Den som har blitt så ekstremt stiv. Gullskjorta? Ja. Ja. At vi burde... Jeg tenker at du burde ha den t-skjorten her under. Ja. Sånn at du ikke får vondt. Sikkert. Og så burde du kanskje prøve... Det en streit på innsiden. Nei, men det har jo gått igjennom. Ja. Men jeg lurer på om du skal få lov til å prøve å ta på deg den etterpå også, og bare gå litt rundt med den på. Du trenger ikke å gjøre det nå, men bare sånn at den liksom blir litt mykere, at du prøver å løse den litt opp. Den her oppe? Ja, skal den være. Skal vi bare prøve den nå? Det kan vi godt, min del. Skal vi gå? Jeg har den her.
Dette en slags, hva slags rom dette egentlig for oss I dette programmet? Ja. Det lunsjrommet vårt. Og så garderobene deres på siden der. Hvor dere skal skifte og ha ting, men så det dusjer og... Perfekt. Ja. For dette tro det eller ei, en, det var opprinnelig en hvit skjorte. Tro det eller ei. Gleder deg til å ta den. Ja. Det litt spent på, men det lett for å knappe nå. Hvis du holder... Føler jeg at den kommer til å knekke. Det lukter jo fortsatt veldig godt også, han har gulpet her. Men det smitter ikke, selvfølgelig. Litt. Tror du det kanskje egentlig at du bare ikke tar på alle knappene, men tar den over hodet? Kanskje. Eller hvor mye jobb var det med en knapp? Litt. Men ikke, altså, jeg bare... Ja, vi kommer så langt. Da har vi det. Det må vel ikke være det. Du var ikke like god på dette her. Jeg var veldig god på den første. Ja. Jeg trenger ikke å anstrenge meg for å ha en øyne til øynene oppe. Men den ikke så... Ja, nå har jeg t-skjorta, men den ikke så god. Det bra. Den mer... Jeg vet ikke hva jeg skal sammenligne det med. Nei. Det kanskje ikke så mye å sammenligne det. Det veldig mye mer behagelig av ridderdrakten, I hvert fall. Men det jeg står og tenker litt på nå... vel det at du vil vel egentlig helst ikke ha den øverste knappen igjen. Nei, men hvis jeg skal sløyfe, så... Så går det uten? Så... Nei, men ja, man kan jo ha den oppe. For her har jeg jo ikke sløyfe. Ok. Men du kan ha sløyfen her, litt. Men jeg tror ikke denne trenger å bli gått inn så mye, egentlig. Nei, jeg bare tenkte det var greit å se om det var noe vi måtte ta hensyn til nå. I stedet for senere. Ja. Det kommer til at det knitter det som bare Jeg håper at det alt skal over er sånn lyddempende. Ja, vi ser. Nå blir det. Men jeg også skal ha jakt over det, så da en tar liksom. Det skal jeg gull da. Takk, det var hyggelig. Men nå jeg kjøpte under da. Baris? Ja. Baris med sjef. Gull baris? Ja, sånn fin jeg ikke, altså. Jo, kan det ikke være det? Kanskje på siste sending. Siste sending? Ja, ok. Da har vi noe glede oss til hele sesongen. Jeg lurer på om vi får lydproblemer med den sjokken, altså. Ja. Det så lang tid du tar på. Det så lang tid du tar på, altså. Ja, det det. Kan du prøve med jakke over nå, så vi kan høre? Det kan jeg gjøre. Det rett. Vi kan godt prøve det, men det blir ikke noe mindre lyd I skjorten av at vi har jakke utenpå. Nei. Egentlig, Men du skal gå med mygg, du skal ta på deg mygg, selvfølgelig. Ja, det jeg skal. Nei, da blir det bare is og dresser, ja. Knitter du dressjakken like mye, vet du da? Nei, jeg knitter ingenting. Den vel... Nei, den lager nok litt lyd, den da, men ikke på samme måte. Den tror jeg ikke kan lage så mye lyd. Batteri, ja, da får dere bytte batteri, og når dere kommer tilbake så kanskje jeg har fått med en splitter I dressjakke. Ja. Da snakkes vi da. Vi snakkes. Speak to you later.
Jo, det bestiller. Bare så du hører liksom for å riste av det. Ja, men da har du ikke noe vann. Hei. Hva er vann? Vi har begynt å komponere sammen. Nei, vi tilbake, Magnus. Rapper du mye, eller? Nei, vi tilbake. Vi tilbake. Kom og tilbake. Skåne. Vi egentlig. Ja. Vi kommer tilbake. Vi på Folketeater og prøver kostymer. Dette den mest bråkete skjorten jeg har hatt på I hele mitt liv. Ja, med unntak av rustningen, så jeg føler galt. Ja, men det ikke en skjorte. Nei, nei. Det den mest bråkete rustningen jeg har hatt på hele mitt liv. Så vi får se om vi kommer til å bruke denne bråkeskjorten som kan skape trøbbel med lyden eller om vi må bruke en kan du spørre lydmannen en vanlig hvordan du, du som lydmann nå hører du mye bråk fra denne skjorten? Litt knittering ja. Det ville forstyrret deg en annen type livesending enn dette her Ja, skal du prøve på det, Saka? Ja, kan vi ikke gjøre det. Og den, har jeg nå sittet på en sånn knapp? Ja, den ja. Perfekt. Ja, det gjorde det. Ja. Trenger du hjelp, eller klarer du å bøye armen? Ja. Det var ikke en heldig, heldig kombinasjon med skuldrene og det. Nei. Hvis jeg ikke snur det. Eller hvis jeg, rett og slett, gjør sånn. Der var du, ja. Kan du snu den igjen? Kan du se hvordan den ser ut? Ja vel, ja vel, ja vel. Ikke sant. Hvordan føles det? Er det kledd I gull? Ja. Nei, det jo en suksessfarge. Det jo... Bare på bord. Ja. Det ganske sånn stand-out. I en folkemengde, for eksempel. Så skjønner man hvem av disse den mest suksessrike. Mann I gull. Magnus, det var. Og så kan jeg tjene ekstra penger og stoppe Karl Johan og stå helt, helt stille. På kveldene. Da synes jeg du burde gå for kun skjorta. Ikke akkurat etterpå. Ja vel. Har jeg med meg. Nesten den buksa jo ikke helt helt feil farge på den, eller? Ikke det. Vi har en enda bedre bukse, men den får dere ikke se før halv ti I kveld på TV Norge. Det en trykknapp. Ja. Som det jeg kan... Har sånn folk som drar knappen for meg. På hvit skjorte har vi en mykere, da, eller? Har vi en hvit den? Vi har kanskje ikke det, eller? Vi har en hvit den. Ja. Kunne jeg ha hatt sånn ny farge på skjorte hver gang, da? Det hadde vært kjempefint hvis det sånn at det koster 90 kroner, på en måte, men... Kan du stikke ut og kjøpe en rød, sånn vinrød a la teppe I bakgrunnen på scenen? Jeg bare tenker det litt mer gøy enn hvit, liksom. Mm. Mm. Man kan gjøre det. Har du fått mye fine spørsmål, dere? Så mange fine spørsmål, det bare å... Nå det ganske lenge siden jeg har sett på spørsmålene. Går inn på VG-appen igjen. Jan satt død I sofaen I tre år. Nå vi veldig langt nede på forsiden. Deg, for eksempel Kristoffer Byrold. Hæ? Går det bra med deg? Det gjorde jeg. Helt strålende. Jeg må komme meg forbi, så jeg skal ned og jobbe. Ja. Med scenen. Hva skal du gjøre? Noe som I den fargen her. Litt gul. Ja, bare legger de brydder min oppe. Vi får se. Ja. Vi får se. Ja, du.
Den allerede litt mindre stiv enn den var før. Før så den rett ut som en flagg. Takk skal du ha. Varsågod. Dressen jo gutten som ser. Ja, men da Ta på meg den vanlige skjorta min, så dere kjenner meg igjen. Blir det kalle deg? Jeg vet ikke, så han skulle hva heter det, sånn når du skal åpne opp kortet som har vært sperret. Det skulle han gjøre at sperre kortene sine i går, for han trodde han mistet alle kortene sine. Så skulle han komme rett etter det, sa han. Kalle. Takk for prøvingen. Da vet vi hvor, eller hva, vi skal gjøre etterpå. Det nøyaktig hva vi skal gjøre. Kanskje ikke nøyaktig, men så godt som. Det var en avpåret som tidligere. Som jeg kunne stjele fra. Nå har jeg tenkt såpass at det å spise såpass dårlig TV-underholdning, at jeg... Jeg kommer til å prøve å gjøre det en gang jeg har pause, hvor dere filmer de andre. Hulig lyro. De sa det ikke. Dette tror jeg våre garderober. Her det var sminkelyro. Vi har aldri vært her før. Vi får opp på det. Herregud, Benjamin Helstad. Wow. Vet dere hvor den der gangen inn til hotellet er? Nei. Nei. Ingen som vet. Hæ? Nei, vi gjorde ikke det. Vi er ingen av oss som vet hvor den er, tror jeg. Visst tack. Ja. Då ska vi gå in och gå in. För det är väl kanske något sånt som det här. För det hotellet är kanske, tänker jag, kanske också uppstyrt. Jeg hater å gå opp igjen. Ja, det
halvherlig enn det var sånn. Når vi ferdig, du tar frem som Ja, nei, det var den. Det var den. Det var dumt. Ja. Hvorfor reiser du? Nei. Se hvor mye han ligner på Bård, han som står nå. Akkurat der Bård pleier å stå. Er ikke det helt vanvittig? Nå gjemte han seg selvfølgelig akkurat. Bare venter han reiser seg opp igjen. Og så det jo han Viggo, han billedregi som helt lik Sveis og Vegard. Her den som helt lik. Jeg vinket han fordi jeg var så sikker på at det var Bård. Men jeg kan alltid bare ansette folk som har sveiser som ligner på sin egen. Nå kan du se. Filmer nå bakom det. Ja, film. Her I går. Men av brødre neste gang du møter dem, det tror jeg blir veldig vanskelig å få til. Ellers det ikke så mye som skjer på chatten. Magnus, hva ser du etter I en jente? Du kresen? Ja. Veldig kresen. Bard has been asked how his name is pronounced, like every 20 minutes, get over it. It's pronounced Bart. Prøv å ringe Kalle. Det begynner med 9-0, så da det bare gjette seg frem til hva resten av romnummeret skal være. Oi, se på disse. Det så stas for meg å være, endelig få være med på plakatene som rundt om I byen. Jeg holder på å lage meg en oversikt over hvor alle plakatene med bildet av meg på, så tenkte jeg til slutt kanskje lage en sånn app så
så man aldri kan finne ut hvor langt unna man nærmeste plakaten av meg. Jeg vet om i hvert fall tre I Oslo og en I Bergen. Har du taco fredag? Ikke fast, ikke fast taco fredag, men det hender. Det hender jo. Hvem den morsomste, Bård eller Vegard? Ja, jeg synes de så like at det veldig vanskelig å si. Klarer ikke å bestemme. Klarer ikke å bestemme. Hilser Jeanette og Vegard I publikum I kveld. Da Vegard skal være på scenen, så vi kan hilse bare til Jeanette. Nice, det Elvis I gulddrakta da. Det en Elvis-drakt opprinnelig. Det der har du helt rett, Aril, som sendte inn den meldingen. Kan dere skryte litt av Thea Bay? Thea Bay koreografen til... Elvis, kanskje den dyktigste koreografen I hele Norge. Ikke umulig at vi skal få se Thea Bay I aksjon igjen, som vi så henne også I går kveld under prøvene som jeg tror. Jeg trodde de prøvene begynte klokka ett. Det skjønner jeg. Jeg skjønner ingenting av hvorfor de plutselig skal begynne halv ett. Men jeg kan jo se på dagsplanen. Skal vi se her. Står det ikke noe? Og her. Dags. Plan. Der. Tirsdag. Her. En dagsplan. Brief. Ja, det brief nå, halv ett. Det jo nå. Så den kan vi gå inn og se på. Vi får se hvordan det vist på norsk del. Kjetil, han innspillingsleder. Og så det Hasse som produsenten, som han skalla, og så det Nico som billedregi, som han med Vegard Ylves Åkersveis. Nå skal vi brytes på hva som skal skje frem til premieren begynner inne i denne salen her. Og kanskje også noe om hva som skal skje mens premieren går. Så lurer jeg veldig på hvorfor de har hatt sånne politisperringer på scenen. Hallo? Magnus? Hei. Det Larsen. Hei, Larsen. Jeg bare lurte på hvor du var en, om du var I Folketeaterbygningen. Det jeg på scenen. Men du oppe? Nei, nå jeg I salen. Der du. Der du. All right. Vi ses.
Ok, folkens, skal vi bytte plass, så skal vi ha en kort... eller, jeg vet ikke om det kort, men skal vi ha en brief, en gjennomgang av dagen. Fordi jeg ikke har jobbet med først, dette Kjetil er innspillingsleder. Dette Hasse, som produsent, og kan få lov til å starte ballet. Takk skal du ha. Dette har vi gledet oss til veldig lenge. Veldig mange av dere har jo vært med på dette før. Og det veldig hyggelig at så mange som har gjort det før blir med videre. Og I år så det jo det samme talkshowet, bare at nå har vi liksom pumpet mye luft inn I alle ledd her. Vi gleder oss jo veldig til å gjøre dette direkte sammen, og vi gleder oss veldig til å gjøre det for så mye publikum. Og I kveld det er helt tjåka fullt. Det 1400 mennesker I salen, så det blir jo veldig, veldig gøy. Vår jobb blir jo prøve nesten å holde det tempo opp og jage applauser litt og sånn. Hvis ikke, så kommer jo den sendingen til å ta mange uker, på en måte. Men moro skal det bli. Det et par ting som kan være greit å si. Ta det liksom fra start, så det sånn at folk kommer jo på dette teatret allerede I klokka 7 I dag, og det jo en god del sånne arrangementer som foregår for sponsorer og sånn, så vi må liksom bare passe på å være litt skjerpet ut I gangen og sånn, allerede ganske tidlig på dagen. Nå usperret kortet mine. Jeg brukte det akkurat I tekst igjen, og alt tipptopp. Deilig. Ja, humøret tilbake på 10. Humøret tilbake. Det det. Så det virker, det lover veldig godt på dagen, resten av dagen. Du snek deg unna og sov hjemme likevel. Ja, har du fortalt det? Nei, vi prøvde å gå inn på rommet ditt, for vi visste ikke hvem som bodde på hvilket rom. Ja. Og så var det et rom som var tomt. Nei, jeg sover så dårlig på hotell. Så jeg gikk hjem og sov meg. Det lov det. Ja. Det ikke langt til. Nei, det jo ikke langt. Det bare 6 steinkast unna, cirka. Har du god til å kaste, men det Jeg tror ikke jeg klart for 6. 6 steinkast? Ja, hvis det ikke hadde vært noen bygninger. Hvis det hadde vært flatt. Ja, kanskje. Du måtte ha hatt litt sånn tung stein. Ja. Så snakker de om meg. Vi har en god del ting som foregår I publikum. Så det skal vi alle sammen være litt ekstra oppmerksom på. Ikke minst publikum. Så det litt som, det noen gummibåter som skal på radene et slags sånn rafting-prosjekt som vi har gått med, og går skal ut og danse litt, og det litt sånn spesielle sikringstiltak på det her og der, som Nico kommer til å ta litt mer I detalj, så bare ber alle opp I all moro å være litt ekstra årvåkne I forhold til det. Jeg vil også si at rett etter showet, så før vi begynner å rive, så det en 5 minutters fotoseanse her sånn med presse, som jo I salen, som I utgangspunkt sitter på radioen på balkongen, men som da har fått 5 minutter til å ta bilder her, så blir de tatt ned sånn at de kan begynne å rive ned så fort som mulig. Det gir oss også anledning til å allerede nå takke ikke bare Folketeater, men også Billy Elliot, som verdens rauseste produksjon. De har premiere I overmorgen og har masse, masse prøveforestillinger, og de har prøveforestilling sent I går kveld, og de har hele generalprøveopplegget sitt I morgen og sånt. Så tusen, tusen takk til de. Det helt utrolig at de har latt oss slippe til her, så vi kan samarbeide I høst. Det veldig, veldig bra, og det betyr også at vi skal prøve å få rigget det så fort som mulig I kveld. Etterpå så har Emilie noen praktiske ting. Vi kan ta en nervøs og sånn. Ja. Ikke så veldig. Men litt mer nervøs når den live. Ja, jeg merker det, ja. Da kan jeg ikke kødde det til så mye da. Nei. Som kunne før. Den som vi har hatt før, den betryggende følelsen at kommer til å ta det på nytt igjen. Ja. Er jo vekk. Den vekk, helt vekk. Man kan jo si det, vi kan ta det på nytt, men da vil jo alle bare høre det, og så tar man ikke på nytt. Nei, ikke sant? Man kan jo tulle med det, kanskje en eller to ganger. 5 og 6. Ja, at man gjør det nummer, ja. Ute I salen. 7 som steady, og 8 som klara. Steady kommer til å jobbe...